Slik fileterer du en hel torsk. Bruk alltid en skarp og fleksibel kniv når du fileterer fisk. Det gjør jobben lettere. Plasser torsken med ryggen mot deg. Løft opp finnen og skjær et snitt langs med ørnebenet ned mot nakken. Skjær et snitt langs med ryggen på oversiden av ryggfinnen, nedover mot halen. Snitt deg innover mot ryggraden. Det kan være litt vanskelig å få med alt kjøttet, men prøv å skjære så nærme bena som mulig. Løft opp bukhinnen og skjær vekk fileten nedover mot halen. Snu fisken og skjær vekk fileten på akkurat samme måte. Renskjær filetene. Du fjerner lett bena i midten av fileten ved å skjære et snitt på hver side og dra dem ut. For å fjerne skinnet må du først legge den ferdigrensede fileten med halen mot deg. Begynn med å skjære deg ned til skinnet ved halen. Ta et godt tak i skinnet og la kniven gli seg oppover langs fileten. Husk at du kan koke en nydelig buljong av fiskebena, som du kan ha som basis til fiskesaus eller suppe. God middag!